Leksjon 1. En helts reise. Har du hørt om den medisinske offiseren som vervet seg i hæren under første verdenskrig? Det har jeg ikke. Hva inspirerte ham til å verve seg til Hærens sanitetskorps? Han følte en sterk pliktfølelse for å hjelpe de som trengte hjelp. Det er beundringsverdig. Medisin er et så viktig felt, spesielt i krigstider. Ja, det er sant. Han kom til Frankrike kort tid etter at han vervet seg. Det må ha vært en stor omvendelse for ham. Hva møtte han? Han møtte krigens realiteter på nært hold, og disse realitetene var ofte sjokkerende. Jeg kan bare forestille meg utfordringene han møtte i frontlinjen. Ja. Han behandlet utallige soldater, ga dem omsorg og håp. Det krever enormt mot å jobbe under slike farlige forhold. Absolutt. Hans engasjement reddet mange liv i den vanskelige tiden. Hadde han noen spesiell trening før han ble med? Han hadde fullført medisinstudiene, noe som forberedte ham godt. Det må ha vært uvurderlig kunnskap å ha. Det var det absolutt. Han lærte å forbli rolig under press. Det er en viktig ferdighet innen medisin, spesielt i nødstilfeller. Hans erfaringer lærte ham også viktigheten av empati. Ja, å forstå pasienters følelser kan i stor grad hjelpe dem med å bli friske. Etter krigen fortsatte han å tjenestegjøre innen medisin og hjelpe andre. Reisen hans er et vitnesbyrd om menneskeåndens motstandskraft. Det er virkelig inspirerende å se hvordan en person kan gjøre en forskjell. Jeg mener at historier som hans fortjener å bli fortalt og huske. Absolutt. De minner oss om ofrene som ble gjort for fred. Og de fremhever kraften i medfølelse i krisetider. La oss hedre de som tjente ved å dele historiene deres. Leksjon 2. Perfeksjonere presentasjoner. Hei! Jeg la merke til at du har jobbet med presentasjon. Ja, jeg har lagt ned en del innsats. Hva med deg? Jeg jobber også med seksjonen min. Hvilket tema fokuserer du på? Jeg dekker markedsanalysen. Den er ganske omfattende, men fascinerende. Det høres interessant ut. Jeg gleder meg til å se dataene du har samlet inn. Takk. Jeg tror det vil gi verdifull innsikt i publikummet vårt. Absolutt. Tydelige data kan bidra til å støtte argumentene våre effektivt. Hva er temaet ditt, om jeg får spørre? Jeg fokuserer på våre foreslåtte strategier. Jeg ønsker å presentere dem tydelig. Det er avgjørende. Strategier bør være handlingsrettede og enkle å forstå. Jeg er enig. Jeg prøver også å gjøre lysbildene mine visuelt tiltalende. Visuelle elementer kan virkelig forbedre forståelsen. Bruker du noen spesifikke verktøy? Jeg bruker en kombinasjon av grafikk og konsise punkter. Det er en flott tilnærming. Det holder publikum engasjert. Ja.
Jeg vil unngå å overbelaste dem med for mye tekst. Nettopp. En balanse mellom informasjon og visuelle elementer er nøkkelen. Har du øvd på delen din ennå? Ikke ennå, men jeg planlegger å ta en gjennomgang senere i dag. Jeg anbefaler å øve foran et speil. Det hjelper på selvtilliten. Det er et utmerket tips. Det skal jeg prøve. Har dere lyst til å øve sammen senere? Det ville jeg satt pris på. Det kan være nyttig å få tilbakemeldinger. Absolutt. 2 hoder er bedre enn ett, spesielt i presentasjoner. Ja. Jeg føler meg mer selvsikker når jeg vet at noen er der for å støtte meg. Og jeg føler det på samme måte. La oss hjelpe hverandre å skinne. Sammen kan vi lage en presentasjon som imponerer alle. Ja. Jeg gleder meg til å se hvordan alt kommer til å bli. Leksjon 3. Mestre notatskriving. Jeg må innrømme at jeg ikke vet hvordan jeg skal ta notater effektivt. Du er ikke alene. Mange elever sliter med det. Jeg er redd for at lærerne kan være slemme hvis jeg ber om hjelp. Det er en vanlig frykt, men de fleste lærere setter pris på spørsmål. Sant? Jeg husker da Natalie bablet i vei under presentasjonen sin. Ja. Det var en ganske lang tale. Rakk du å ta noen notater? Jeg prøvde, men ble forvirret av all informasjon. Det skjer ofte. Det er viktig å fokusere på hovedpunktene. Hvordan identifiserer du disse viktige punktene når noen snakker så fort? Jeg lytter vanligvis etter gjentatte ideer eller fresher. De er ofte betydningsfulle. Det er en god strategi. Hva når læreren kommer utenfor temaet? I så fall noterer jeg ned alt som virker interessant. Det kan være nyttig for fremtidige diskusjoner. Nettopp. Det kan til og med vekke en ny tanke eller et nytt spørsmål. Hva om jeg glemmer noe viktig mens jeg skriver? Du kan alltids be om avklaring etter timen. Det gir mening. Jeg burde ikke være redd for å si ifra. Absolutt. Deltakelse kan forbedre læringsopplevelsen din. Jeg skal prøve å være mer proaktiv i timene mine. God idé. Du vil få selvtillit på kort tid. Og jeg kan lære bedre notatteknikker fra andre. Ja. Å dele tips kan hjelpe alle med å bli bedre. Takk for oppmuntringen. Jeg føler meg mer motivert nå. Det er jeg glad for å høre. La oss erobre klasserommet sammen. Sammen skal vi bli eksperter på notatskriving. Leksjon 4. Gleden ved å reise. Jeg kan ikke tro at vi endelig skal om bord på flyet. Det er spennende, ikke sant? Eventyret vårt begynner snart. Ja. Og jeg er sikker på at familien din vil bli glad for å høre om reisen vår.
De kommer til å bli overlykkelige. De elsker å høre om reisene mine. Hva tror du de vil synes er mest spennende? Jeg tror de vil være nysgjerrige på maten og kulturen på reisemålet vårt. Mat er alltid et favorittema. Har du prøvd noen lokale retter før? Det har jeg, og de var herlige. Hvert sted har sine unike smaker. Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å oppleve nye matretter. Du kommer til å elske det. Å prøve nye matvarer er noe av det beste med reise. Jeg skal sørge for å ta masse bilder og dele med alle. Det er en flott idé. Minner fanget på bilder er uvurderlige. Og jeg kan allerede forestille meg reaksjonene når vi kommer tilbake. Ja. De vil høre alle detaljene om eventyret vårt. Tror du de vil være misunnelige på opplevelsene våre? Kanskje litt. Men jeg tror de også vil bli glade på våre vegne. Nettopp. Det kan være like givende å dele gleden vår. Jeg er enig. I tillegg kan det inspirere dem til å reise mer. Det hadde vært fantastisk. Reise åpner opp en verden av muligheter. Og det styrker familiebåndene, ikke sant? Absolutt. Å utforske sammen skaper varige minner. Når vi snakker om minner, hva er det første du planlegger å gjøre når vi ankommer? Jeg vil besøke det berømte markedet og prøve gatematen deres. Det høres perfekt ut. Jeg kan allerede forestille meg den pulserende atmosfæren. Ja. La oss få mest mulig ut av hvert øyeblikk. Absolutt. Eventyret venter, og jeg er klar for det. Sammen skal vi skape historier og dele i årene som kommer. Leksjon 5. Demokratiets essens. Jeg har tenkt mye på demokrati i det siste. Det er virkelig et fascinerende tema. Hvilke aspekter vurderer du? Jeg tror ingen nasjon, ikke engang det store USA, kan hevde å være perfekt i sin demokratiske praksis. Det er en tankevekkende påstand. Hva mener du med det? Vel, demokrati krever konstant årvåkenhet og deltakelse fra innbyggerne. Absolutt. Det er ikke nok å bare stemme, man må holde seg informert og engasjert. Nettopp. Et sunt demokrati er avhengig av aktiv borgermedvirkning. Hvilke utfordringer tror du demokratier står overfor i dag? Feilinformasjon er et betydelig problem. Det kan forvrenge den offentlige oppfatningen. Ja. Det er viktig å bekrefte informasjon før man danner seg en mening. En annen utfordring er apati blant velgerne. Mange føler ikke at stemmene deres betyr noe. Det er uheldig. Hver stemme har faktisk makt til å utgjøre en forskjell. Ja. Å oppmuntre til samfunnsdeltakelse er avgjørende for et blomstrende demokrati. Hva kan enkeltpersoner gjøre for å fremme denne deltakelsen? De kan starte med å delta i lokalsamfunnets diskusjoner og delta på lokale møter.
Det er en god idé. Grasrotbevegelser kan føre til betydelig endring. Og det er viktig å dele kunnskap om rettigheter og plikter. Utdanning spiller en nøkkelrolle i å styrke innbyggerne. Ja, jo mer informerte folk er, desto bedre avgjørelser kan de ta. Hva mener du er den viktigste rettigheten i et demokrati? Jeg mener ytringsfrihet er grunnleggende. Den gir rom for ulike meninger. Jeg er enig. Det fremmer et miljø der dialog kan blomstre. Og hvordan kan vi løse problemene vi står overfor uten dialog? Nettopp. Vi må lytte til hverandre for å finne løsninger. La oss oppfordre vennene våre til å delta i disse diskusjonene også. Ja. Sammen kan vi styrke demokratiets struktur. Jeg håper at flere vil innse sin rolle i denne prosessen. Leksjon 6. Jakten på skatter. Se på alle disse fascinerende gjenstandene. Jeg tror vi kan finne noen skatter her. Jeg er enig. Det blir spennende å dele oppdagelsene våre med hverandre. Hva slags skatt håper du å finne? Jeg er spesielt interessert i vintarsmykker. Det forteller så vakre historier. Vintarsmykker kan være fantastiske. Jeg håper å finne unike gjenstander. Det høres spennende ut. Hva slags gjenstander er du interessert i? Kanskje noen gamle mynter eller historiske dokumenter. De inneholder mye historie. Det er sant. Hver gjenstand har sin egen reise. Har du en bestemt æra i tankene? Jeg er fascinert av Victoria-tiden. Håndverket deres er bemerkelsesverdig. Jeg forstår. Detaljene i arbeidet deres er virkelig utsøkte. Har du noen gang vært på en auksjon? Det er spennende å se skatter bli budt på. Jeg har ikke det, men det høres spennende ut. Jeg skulle gjerne opplevd det. Det er ganske intenst. Du kjenner spenningen i luften når budene stiger. Jeg kan bare tenke meg det. Hvordan forbereder man seg til slike arrangementer? Research er viktig. Å vite verdien av varer hjelper med å by klokt. Det er et utmerket råd. Forberedelse kan utgjøre en betydelig forskjell. Når vi snakker om forberedelser, skal vi se etter varer i denne butikken? Ja, la oss utforske hvert hjørne. Hvem vet hva vi kan finne? Jeg så nettopp et interessant gammelt kart. Jeg må sjekke det ut. Kart kan være svært verdifulle. De avslører ofte skjulte historier. Nettopp. Jeg skal se om det er noen unike merker eller historier bak dem. Jeg skal lete etter gamle postkort. De kan være ganske sjarmerende. Det høres herlig ut. La oss møtes igjen her om en liten stund. Ja. Jeg gleder meg til å dele skattene og historiene våre. Sammen kan vi kanskje avdekke de skjulte perlene i denne butikken. Leksjon 7. Forhandling med selvtillit.
Jeg tror det er viktig å være selvsikker, men samtidig taktfull under forhandlinger. Absolutt. Selvtillit kan utgjøre en betydelig forskjell i hvordan du blir oppfattet. Ja. Hvordan foreslår du at vi uttrykker vårt ønske om rettferdig kompensasjon? Jeg tror det er viktig å gjøre grundig research på forhånd. Det gir mening. Det er avgjørende å vite markedsverdien av rollene våre. Nettopp. Det gir oss et solid grunnlag for våre forespørsler. Hvordan bør vi gå frem i samtalen med leden vår? Jeg anbefaler å starte med positiv tilbakemelding om selskapet. Det er en god idé. Det setter en konstruktiv tone for diskusjon. Ja. Da kan vi gå over til våre verdier og bidrag. Å fremheve våre prestasjoner vil styrke vår sak. Nettopp. Det viser at vi er verdt investeringen. Hva om lederen virker nølende eller defensiv? I så fall bør vi forholde oss rolige og lytte til bekymringene deres. Aktiv lytting kan bidra til å bygge rapport, antar jeg. Ja, det viser at vi verdsetter deres perspektiv. Hvordan kan vi uttrykke vårt ønske om rettferdig kompensasjon uten å virke krevende? Vi kan formulere det som en gjensidig fordel for begge parter. Det er smart. Det presenterer forespørselen vår som et partnerskap. Ja. Vi jobber alle for selskapets suksess. Jeg føler meg allerede mer forberedt på denne samtalen. Det er jeg glad for å høre. Selvtillit kombinert med takt er sterk. Sammen kan vi lykkes med denne forhandlingen. Absolutt. La oss sikte mot et rettferdig resultat som gjenspeiler vår verdi. Her er det trygge forhandlinger og rettferdig kompensasjon. Leksjon 8. Kvinner på 1920-tallet. Jeg leste nylig at den medisinske praksisen på 1920-tallet mer var en refleksjon av legenes kulturelle antagelser om kvinners plass i samfunnet. Det er spennende. Hvordan påvirket disse antagelsene helsetjenester for kvinner? Mange leger mente at kvinner var for sarte for visse behandlinger. Det høres ganske begrensende ut. Påvirket det tilgangen deres til helsetjenester? Absolutt. Mange kvinner ble ikke tatt på alvor da de søkte behandling. Det er dypt bekymringsfullt. Var det noen bemerkelsesverdige endringer i løpet av det tiåret? Ja. 1920-tallet markerte starten på et skifte i kvinners rettigheter. Jeg har hørt at stemmerettsbevegelsen fikk betydelig fart den gangen. Nettopp. Kvinner kjempet hardt for stemmeretten, noe som ga dem mer makt. Utvidet denne myndiggjøringen seg også til det medisinske feltet? Det begynte, men det var en langsom prosess. Flere kvinner begynte imidlertid på medisinske fakulteter. Det er oppmuntrende. Endret samfunnets synspunkter seg i takt med denne fremgangen? Gradvis, ja. Flapperbevegelsen utfordret tradisjonelle normer for kvinner. Flappes var ganske dristige. De representerte en ny æra med frihet. Ja, virkelig.
De symboliserte en avvisning av utdaterte samfunnsforventninger. Så fascinerende. Det er viktig å forstå hvordan disse endringene påvirket helsevesenet. Absolutt. Kvinner begynte å kjempe for sin egen helse og sine rettigheter. Det må ha vært styrkende for mange kvinner den gangen. Det var det virkelig. De begynte å kreve bedre behandling og respekt. Hvilke utfordringer tror du de fortsatt står overfor til tross for disse fremskrittene? Mange kvinner fortsatte å møte fordommer innenfor legeyrket. Det er nedslående. Endring tar ofte tid, selv etter at det er gjort fremskritt. Ja, men grunnlaget som ble lagt på 1920-tallet var avgjørende for fremtidige generasjoner. Jeg er enig. Det er inspirerende å se hvor langt kvinner har kommet siden en gang. La oss fortsette å lære om disse historiske endringene og deres virkninger. Absolutt. Å forstå fortiden hjelper oss å sette pris på nåtiden. Sammen kan vi dele disse historiene og styrke andre. Leksjon 9. Bygge lederegenskaper. Jeg har tenkt på karrieren min i det siste. Jeg vurderer å ta kurs i lederskap. Det høres ut som en fantastisk idé. Lederegenskaper er viktige i alle felt. Jeg tror det. Jeg ønsker å forbedre min evne til å inspirere og motivere andre. Det er et nobelt mål. Har du sett på spesifikke kurs ennå? Ja, jeg har funnet noen nettprogrammer som virker lovende. Nettkurs tilbyr stor fleksibilitet. Hvilke emner dekker de? De fokuserer på kommunikasjon, teamdynamikk og konfliktløsning. Det er viktige ferdigheter. Å forstå teamdynamikk kan forbedre samarbeidet betraktelig. Nettopp. Jeg planlegger også å bli med i profesjonelle nettverksgrupper. Nettverksbygging er en strålende måte å komme i kontakt med likesinnede på. Jeg er enig. Det kan åpne dører for nye muligheter og innsikter. Har dere identifisert noen spesifikke grupper å bli med i? Jeg vurderer å opprette en lokal avdeling av en lederorganisasjon. Det høres perfekt ut. Å samarbeide med fagfolk kan gi verdifulle perspektiver. Ja. Jeg håper å lære av deres erfaringer og dele mine egne. Å dele erfaringer fremmer vekst for alle involverte. Det gjør det. I tillegg kan det føre til potensielle mentormuligheter. Mentorskap kan være utrolig gunstig. Det er uvurderlig å lære av noen som har erfaring. Jeg er spent på mulighetene som ligger foran meg. Det burde du være. Det er alltid verdt å investere i ferdighetene dine. Takk. Jeg håper å få meningsfulle kontakter underveis. Det vil du. Entusiasmen din vil tiltrekke andre til deg. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Det motiverer meg til å handle. Husk at hvert skritt mot forbedring er et skritt i riktig retning. Det skal jeg huske på. La oss støtte hverandre på reisene våre.
Absolutt. Sammen kan vi nå målene våre og blomstre. Slik er det for vår fremtidige suksess innen lederskap og nettverksbygging. Leksjon 10. Forstå perspektiver. Det som slår oss mest i dag er vår felles erfaring som mennesker. Jeg er helt enig. Delte opplevelser kan forene oss på tvers av kulturer. For eksempel er historien om hvordan europeere utforsket nye land ganske talende. Ja. Det var en tid med både eventyr og betydelige konsekvenser. Nettopp. Mange søkte muligheter, mens andre sto overfor fordrivelse. Den dualiteten er viktig å erkjenne. Utforskning kan ha en mørk side. Absolutt. Det er viktig å se historien fra flere perspektiver. Hvordan tror du vi bedre kan forstå disse ulike synspunktene? Å engasjere seg i ulike fortellinger er en god start. Ja. Dokumentarer og bøker kan gi verdifull innsikt. Jeg tror også det er viktig å ha samtaler med folk fra ulike bakgrunner. Det er et fantastisk forslag. Personlige historier kan være opplysende. De avslører ofte følelser og opplevelser som statistikk ikke kan fange opp. Nettopp. Det gir oss en dypere forståelse av historiske hendelser. Hva med teknologiens innvirkning på våre perspektiver i dag? Teknologi har utvilsomt endret måten vi deler og mottar informasjon på. Det har gjort det enklere å komme i kontakt med andre globalt, har det ikke? Ja. Sosiale medier lar oss være vitne til hendelser i sanntid. Det kan imidlertid også føre til feilinformasjon, noe som er bekymringsfullt. Det er sant. Vi må være kritiske til informasjonen vi konsumerer. Å balansere perspektiv og fakta er viktig i dagens verden. Ja, det er sant. Hvordan vi formulerer fortellingene våre, former den offentlige forståelsen. Jeg håper flere vil søke å forstå ulike perspektiver. Ja. Empati kan føre til mer medfølende samfunn. Sammen kan vi fremme en kultur preget av forståelse og respekt. Absolutt. La oss fortsette å utforske disse viktige temaene. Her utvider vi perspektivene våre og lærer av hverandre. Leksjon 11. Mestre offentlig tale. Jeg tror at ferdigheter i offentlig tale er viktige i dagens verden. Absolutt. Øvelse er nøkkelen til å bli en trygg taler. Ja. Jeg foreslår at du starter med små grupper for å bli litt mer komfortabel med det. Det er en god idé. Mindre publikum kan være mindre skremmende. Nettopp. Hvilke tips har du til noen som er i gang med å snakke offentlig? Jeg anbefaler å kjenne stoffet godt. Det bidrar til å redusere angst. Det er helt sant. Kjennskap kan øke selvtilliten. Det å øve foran venner kan også gi verdifull tilbakemelding. Ja. Konstruktiv kritikk er viktig for forbedring.
Og venner kan hjelpe deg med å føle deg mer komfortabel. Hva med kroppsspråk? Hvor viktig er det under en tale? Kroppsspråk er avgjørende. Det formidler selvtillit og engasjerer publikum. Jeg er enig. Å opprettholde øyekontakt kan utgjøre en stor forskjell. Det bidrar til å skape en forbindelse mellom foredragsholderen og publikum. Hvilke teknikker bruker du for å håndtere nervøsitet? Jeg tar dype åndedrag og visualiserer en vellykket presentasjon. Visualisering høres kraftig ut. Jeg skal prøve den teknikken. Det kan også hjelpe å huske at publikum ønsker at du skal lykkes. Det er en trøstende tanke. De er der for å lære av oss. Nettopp. De er ikke der for å dømme, de er interessert i budskapet vårt. Har du noen gang møtt et utfordrende publikum? Ja. En gang var en gruppe spesielt urolig, men jeg tilpasset tilnærmingen min. Hvordan klarte du det? Jeg stilte dem spørsmål for å vekke interessen deres. Det er en smart strategi. Interaksjon kan holde publikum engasjert. Ja. Det gjør opplevelsen mer dynamisk for alle involverte. Jeg føler meg mer motivert til å øve på ferdighetene mine i offentlig tale nå. Det er jeg glad for å høre. Sammen kan vi hjelpe hverandre med å bli bedre. Ja. La oss forplikte oss til å øve regelmessig og støtte hverandre. Leksjon 12. Nye begynnelser. Jeg kan ikke tro at jeg snakker om dette igjen. Dette er flott. Det er det virkelig. Du har et stort nytt hjem nå. Hvordan føles det? Det føles utrolig. Det er så mye plass å nyte. Jeg kan tenke meg det. Hva har du tenkt å gjøre med all den plassen? Jeg tenker på å sette opp en koselig lesekrok ved vinduet. Det høres herlig ut. Et perfekt sted for avslapping og en god bok. Ja. Og jeg vil lage et spillrom for venner og familie. Et spillrom vil være et fantastisk tillegg. Hvilke spill vil dere ha? Jeg planlegger å inkludere brettspill, videospill og et biljardbord. Du blir årets vert. Alle vil ha lyst til å besøke deg. Jeg håper det. Jeg vil gjøre det til et innbydende sted for sammenkomster. Det er en fantastisk idé. Et hjem fylt med latter er alltid spesielt. Nettopp. Jeg vil også dekorere hvert rom med personlige preg. Å personliggjøre rommet ditt vil få det til å føles som et hjem. Jeg er enig. Jeg vurderer et tema til stuen. Et tema? Det høres spennende ut. Hva har du i tankene? Jeg tenker på et vintage-reisetema med kart og suvenirer. Det høres sjarmerende ut. Det vil sette i gang interessante samtaler. Jeg håper det. Jeg elsker å høre historier om steder folk har vært. Du vil ha mange historier å dele i ditt nye hjem?
Det håper jeg virkelig. Jeg gleder meg til dette nye kapitlet i livet mitt. Det er en ny start, og jeg er kjempeglad på dine vegne. Takk. Jeg setter pris på støtten din mens jeg kommer meg til rette. Når som helst. La oss planlegge en innflytningsfest snart. Ja. Det hadde vært en fin måte å feire og vise frem det nye stedet på. Jeg er med. Jeg gleder meg til å se visjonen din bli virkelighet. Sammen skal vi skape et rom fylt med glede og minner. Leksjon 13. Matlaging sammen. Jeg tror jeg har alt klart til middag, men vent. Jeg glemte melken. Nesten alt, altså. Det er en vanlig feil, ikke sant? Det er det virkelig. Jeg glemmer alltid en viktig ting. Ikke noe problem. Du kan få den neste gang du går i butikken. Ja, men jeg hadde veldig lyst til å lage den kremete pastasausen i kveld. Jeg forstår. Kremete sauser trenger melk. Kanskje jeg kunne erstattet det med noe annet. Har du noe fløte eller yoghurt? De kan fungere som alternativer. Jeg har litt yoghurt. Ville det smakt godt i sausen? Det kan gi en fin syrlighet. La oss prøve. Det høres eventyrlig ut. Jeg elsker å eksperimentere på kjøkkenet. Jeg også. Matlaging handler ofte om å være kreativ og oppfinnsom. Nettopp. Noen ganger fører feil til deilige oppdagelser. Har du noen gang laget en rett ved et uhell som ble kjempegod? Ja. En gang blandet jeg rester og endte opp med en fantastisk wokrett. Det er et fantastisk eksempel. De lykkelige tilfeldighetene er det beste. Det skal jeg huske neste gang jeg glemmer en ingrediens. Og jeg vil minne deg på at kreativitet kan redde dagen. Med yoghurt i sausen føler jeg meg optimistisk nå. La oss ikke glemme å smake underveis. Det er viktig. Absolutt. Smaking er hemmeligheten bak å perfeksjonere enhver rett. Her er en vellykket middag, selv uten melk. Ja. La oss lage noe deilig sammen.